Du ser, det er jo alvor. De spiller jo, se her for eksempel nå, her har vi en representant av arten. Hei! Hei! Hva heter du for noe? Mia. Mia, hvorfor henger du på ryggen? Jeg har trukket over. Oi! Har du gjort det nå? Ja. Hvordan skjedde det? Jeg skåret, og så skulle jeg løpe, så trukket over. Har det skjedd før? Ikke så ille. Er du glad, eller bekymret, eller redd nå? Litt sur. Er du irritert? Ja. Det har du lov til. Du får lykke til, du får bare si hoppla, og så får hesten til å løpe av gårde. Takk. Takk skal du ha. Det er det som er, vet du. Når du spiller håndball, så er det ganske fysisk. Og det går hardt for seg. Og da er det godt å ha de folka her. Røde Kors, vet du. Røde Kors. Du, dere må jo være de heltene her i dag, vel? Jeg vil nå si det er mange helter ute på banen her, og jeg er idrettshelter. Er det, har det vært mye å gjøre for dere? Nei, relativt rustil og rolig. Hva er det som er mest av? Er det som du jenta som nettopp gikk, eller? Helt riktig, overtråk er det meste. Og skulder og armer går det fint med? Veldig bra så langt, i hvert fall. Hvor mange tror du dere har innom i løpet av en sånn turnering? Det blir fort vekk 50-70 rundt der en stand, tenker jeg. Så. Det er ikke så verst av 3000? Nei, det er veldig lav statistikk, så vi skal ragle til. Du må lykke til og jobbe godt. Jo, takk for det. Det er godt å ha dem, vet du. Jeg har litt vondt i nakken, jeg. Dere gjør ikke sånn. Han er god til å massere. Nå skal vi spille kamp. Nå varmer de opp. Egentlig så er det rett og slett en lagdans de har. Den heter hode, skuldre, kne og tå, kne og tå. Men de kan bare kne egentlig. Så sangen dømmer så er kne, hånd. Ser litt pussig ut når du står på avstand. Jeg synes det ser litt rart ut, ja, altså. Det blir varme, da. Her har du da en håndballspiller som kommer ifra... Hvor kommer du fra? Sandefjord. Har Sandefjord gjort det bra i denne turneringen, eller? Vi har spilt en uavgjort, og så vant vi en. Hva er intensjonen deres? Tror dere at dere vinner klassen deres? Vi håper det. Er dere, har du en reell sjanse i det? Vi har en... Hæ? Vi håper på vandrerpokalen. Ja, vi har vunnet 2 år på rad nå. Har dere det? Så dere er egentlig titelforsvarere der, altså? Ja. Er dere rolig, eller er dere litt gira? Vi er veldig gira. Hvor er neste kamp? Den er om 3 timer eller noe. Mot hvem? Strid. Jeg vet ikke. Samme det, dere skal vinne. Ja. Vi møter opp, så gjør vi vårt beste. Det er bra det. Lykke til. Tusen takk. Thank you.